Da vi klar med en ny deltaker I Millionsjansen. Du heter Lasse. Det stemmer. Og du har opptredd I kveld. Det har jeg. Hvordan gikk det? Det gikk greit. Det gikk greit? Jeg synes det kunne gått litt bedre, men det var artig. Ja, publikum var med. Publikum var med. Ja. Nei, vet du, det gikk veldig bra. Jeg veldig fornøyd. Jeg fikk litt sånn sjokk, for da jeg så jeg kom på scenen, så tenkte jeg, nå kommer det en sånn mørk rockestemme. Ja. Men så kom det noe veldig høyt. Ja, det var veldig kvinnelig da. Kan du demonstrere bitte litt av det nå? Det jo liksom veldig, veldig lyst. Hvis du vil ha det veldig lyst, så kan du få det det. Ja, det ikke noe problem. Helt fantastisk. Tilbake til normalstemmen nå, for nå skal vi spille Millionsjansen. Det gleder jeg meg til. Da må du se her nå. Ja. Det spillebrettet. Ja. Det pengestumma nederst. Og en røver som vi ikke skal ha. Nei. Og så det lottorekka helt over, så du skal slippe ned tall der nå. Ok. Så hvilket tall velger du først? Jeg kan ta nummer 7. Nummer 7? Ja. Ser du hvordan det går med 7? Her kommer det. Kom igjen, da. Nei! Oi! Hei, hei, hei! 1 million! Ja. Det, fantastisk start! Det synes jeg artig. Ja? Ja. Det trengte jeg nå. Ja. Ja. Men vi må jo fortsette. Ja, ja, så klart. 1. 1? 1, ja. Ja. Her kommer 1. Ah! Nei, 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 nei. Du har truffet på de to høyeste summene på de to første. Ja, det 1,8 millioner nå. Ja. Ja, det føles godt. Det føles godt, ja. Ja. Neste tal da, hva blir det? Det må bli 30. 30. Her kommer 30. Max Fox Sittil. Oi. Det var armene dine der. 400 000. 400 000, og vi på 2,2. Det så gøy. Det her kan jeg vende meg til. Ja, det synes vi har gjort det før, nesten. Ja, det der, ja. Nå da? Da kan jeg ta 27. 27? Ja. Vi slipper løs 27. Ja. Lovene der også. Nei, se der, ja. 700 000, vi på 2. Nei, det ikke gærlig det der også. Det... Maks penger du kan vinne her er altså 4 millioner. 4 millioner, ja. Du mangler to tall nå for å klare det. 26. 26. Skal vi se om du fortsatt med å ha flaks nå. Ja. Nei. Ser jo bra ut her også. Nei, ja, ja, ja. 600 000. 3,5 millioner. Det betyr at du er ett tall unna å gå helt til topp så vinner 4 millioner kroner. Du, hva skal du forresten bruke 4 millioner på? Det blir... jeg trenger rørlegger hjemme. Ja. En rørlegger hjemme? De veldig spreke, vet du. Ja, ikke sant? Ja, ja, ja. Ja. Du skal ikke bruke 4 millioner på en rørlegger. Jo. Du skal det, ja. Han trenger jo hus og bil og alt. Ja. Neida, oh, faen. Nei, jeg vet ikke. Du vet ikke. Nei, det blir... Vi prøver et tall hjemme, i hvert fall. Ja, da tar vi 2, da. Vi tar 2, og det blir siste valget du gjør nå. Da skal vi se. Enten 500 000 eller 4 millioner. Det ser jo så bra ut her. Ja, det der var ikke gærlig. Se der. Du går helt til topps. Se der. 4 millioner, lett som bare det. Gratulerer. Takk for det. Og hyggelig at du var med. Det kommer jeg aldri til å glemme.